Malte. Ja. Og hva tykte du om besøket her i dag? Men det litt interessant, for jeg vil si at liksom, jeg skjønner, dette er formodligen inget som jeg kommer syssla med i framtiden, men jeg skjønner fortsatt at det var veldig liksom, givende at lære seg om. Visste du om at det er en så ojämställd bransch? Ja, jeg er veldig politisk interessert, så jeg vet veldig mye om liksom, at det er veldig store klyftor om liksom, jämställdheten og liksom, hur många det är inom väldigt många branscher, till exempel jordbruk, även nu i modern tid.